Ja, riktig god morgen, YouTube-venner. Dere lurer sikkert hvorfor jeg lager en sånn morgensnutt når du bare skal på YouTube. For jeg gjorde det jo siden det var vær ifra andre i går. For dagen i forveien går forsilt av. Og så savner jeg Instagram, vennene mine. Så jeg har tenkt å begynne å publisere hver snutter og sånt på Instagram fra fredag av. Nei, fra lørdag av. Jeg må i hvert fall ha en uke med boykott. Det er plagsomt med Instagram og Meta og så vidt YouTube også driver og sensurerer oss. Altså, vi er ikke amerikanere, vi trenger ikke være så, vi er ikke så sarte. Vi tåler litt mer. Vi tåler faktisk litt mer. Vi tåler å se nakne rumper også. Det er helt naturlig å være naken. Den volden dere som støtter inn til Donald Trump, den er litt verre. Det er fandenskap. Mens nakenhet og naturisme er helt naturlig. Dere er galne, dere amerikanere. Ja, så har pigen blitt torsdag igjen, og det slør ut på himmelmannen. Været her i Vietnam, det blir stabilt for så vidt. Det forsvinner etter hvert ut på formiddagen, og ja, hvordan er været hos dere da? Ha en riktig god dag, alle sammen. Hei hei. Tralalala, tiddelibom. Det snør, og det snør. Og det snør, og det snør. Jeg synes det er kjekt, jeg. Helt kult. Jeg hadde snart ikke åpnet døra her. Jeg tror vi utroper Ove det værvinner, og så oss på annen plass, selv om det regner her. Men det er sånn noe forferdelig kaldt ut, både hos Randvei på Finnøy og hos Sigurd i Stavanger. Her er det surt. Det var egentlig ikke varslet av regnen. Og varslet oppholdsvær for det meste. Men det hender nå at det kommer regn uten at det varsler. Det mest vanlige her er jo at de varsler regn som aldri kommer, men i dag altså, har det kommet regn uten at det varsler. Det er litt uvanlig. Så hadde jeg egentlig planlagt å gå en tur og streame den på Twitch. Det er ikke helt umulig enda at det kan bli, men vi får se. Ja, det blir ikke noe sånn av livet i morgen, jeg har ikke noen innslag. Jeg trenger innslag for å lage sånn av livet, men sånn er livet. Så skal jeg snart begynne å publisere været på historier på Instagram og Facebook igjen. Jeg savner litt det altså selv, om jeg kan ikke fordra den sensuren de holder på med. Ha en dag uten sensur, full av ytringer og gode varme og gode sol, men det er vel bare Ove som får det ønsket oppfylt i dag, tenker jeg. Nei, ha det så bra du kan der du holder til, og velkommen tilbake til værbloggen igjen i morgen. Sånn er livet, et program for deg som har internett. Nå tok et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on.
Kan noen være så snill å slå av internett?